Hei, mitt navn er Magnus Undredal. Jeg er visstnok Frestads dårligste politietterforsker. Dette er Danny, min første oppfinnelse. Den er kanskje ikke min beste. Alt han kan er å skanne hodene til folk og fortelle om de er mann eller kvinne. Du er en kvinne. Kom an, Danny. Kvinne. Du er en kvinne. I 14 år har jeg jobbet for å bevise at jeg er briljant. Som her, møbelrustning. For spaning inn i et åsted i stedet for nærme et åsted. Ganske genialt, spør du meg. Enter. Kvinne. Enter. Kvinne. Enter. Kvinne. Jeg trenger bare noen justeringer. Dette er Arthur. Han er sjefen min på stasjonen. Han er regjerende kretsmester i sjefertemming. Og han vet ikke selv, men han skal snart dø. Og det er min feil. Dette er Dan. Han vil dø. Det er fordi konen hans gikk bort i århundrets kanskje mest skeitete bilkrasj. Han håpet i det lengste at hun skulle overleve to biler. Men så kom hun treie. Gerd Rogseth. Jeg er spesialetterforsker i sentralenheten. Sånn, da har han presentert. Men ikke la deg lure. Han er en skikkelig drittsekk. Her er Robert Danielsen. Norges mest kjente skuespiller. Men kanskje ikke den beste. Jeg har reddet verden, baby. Han har masse fans. Som hun er, Gemma. Dette er en gutt som blir mobbet av vilkårlige gutter. Han spiller en ubetydelig rolle i historien også. Noen ganger har det vært fint å være steder uten å bli sett. Grunnen til at jeg forteller dette er at alle disse menneskene var involvert i det som skulle bli min første mulighet til å vise at jeg ikke er en idiot. God morgen. Jensen Takvam, dere tar trailervelten på E46. Brenne Andreasen, dere tar branden i Skansveggen. Jakobsen tar med seg sine menn på trafikkontroll. Gunnarsen, Breknes, resten fortsetter sine oppdrag. Takk. Og så er det da kveldens aksjon mot parkhallen. Der trenger jeg en til å lede. Charlotte, den her er din. Du kan jo ta med deg Dan. Arthur, han er helt ubrukelig. Ja. Dødsfall er kanskje litt voldsomt. Ja. Nei, men du må ta deg alene. Hæ? Bra. Fikser du. Ja, forresten. Magnus! Jeg har et veldig viktig oppdrag til deg. Hei, mitt navn er Magnus Undredal. Velkommen til Frestad politistasjon. Jeg skal vise dere rom her. Dette er en resepsjon. Her sitter det en resepsjonist. Her er vestibyl. Hvis dere bare kan vente litt. Den trailervelten så litt stygg ut, så trenger dere hjelp der. Kan ikke du forklare en av dine teorier for oss, Magnus? Ta den om adlertvillingene. Alle. Jeg tror ikke tvillingspeiling vil fungere. Tvillingspeiling? Ja, det var et mord for 8 år siden. Da hadde jeg en teori som viste seg å være riktig. Tvillinger er onde. De har noe som jeg kaller sektorempati. Det har seg fra en underutviklet flerfoldighet gjennom de formative årene. Forstå det, den som kan. Alle tvillingene var skyldige hvis de bare hadde fått de inn til avhør. Og det fikk jeg ikke. Så det er... hvis dere bare... Den brannen så veldig stygg ut. Jeg kan bli med hvis det... Nei, du. Jeg tror vi klarer oss ganske greit. Sikker? Ja, jo, jo. Men fortalte du om den gangen han kledde seg ut som en rosa kake? Du, jeg tror de kommer til å elske deg. Jeg tror ikke det. Fortell om kaken. Kaken, det er en teori jeg kaller bøyd overraskelse. Så... Men kunne vi fortsatt omvisningen? Åh, ja da. Her er det betong vi går på. Og vi skal ned en trapp lagd av skifer.
Dette er en gang som så mange ganger før, og etter denne gangen kan du se at den leder til nye og litt viktigere rom, eventuelt nye ganger. Alle mann på dekk! Vi har en krise! Det kan se ut som vi har en situasjon, så hvis dere bare kan vente her litt. Ikke du, Magnus. Topp. Hvis dere bare kan se ut vinduet her i 10 minutter, så kommer jeg tilbake igjen til dere ganske snart. Ja, vi har akkurat mottatt et bytte fra spaden vår. Lokasjonen for handel i kveld er byttet. Kan du være snill og ikke hoste, det forstyrrer vel? Ut. Ja. Så da må vi bare kaste oss rundt. Vi rekker ikke å sette avlytting den. Hvis dere bare beholder litt fokus her nå, dere. Noen ganger skulle man vært steder uten å bli sett. Genialt. Det var litt prematurt, men genialt. Hei. Ja, jeg avlytter et møte om avlytting, Inception. Jeg tror jeg har en løsning på Bryggehall. Man trenger ikke avlytte, tror man allerede befinner seg. Magnus! Magnus! Du holder deg langt til helvete unna dette. Feedback. Det er en kald verden der ute. Liker du kommoder? To kvinner. Fitte faen! Det er sterkt ord for en liten person. Det var vanvittig teit og utrolig smart på samme tid. Ja. Jeg kaller det undercovered. Det er en form for undercover. Perfekt for trygt, usett opphold på et farlig sted. Vi har ikke så god tid, så jeg fatter meg kort. Dette er en tidlig prototype, så den styrer ikke helt etter mine bevegelser. Men jeg kan fjernstyre den hvis jeg overstyrer kjernebevegelsesprotokollen. Du er smart. Jeg vet. Du har ikke 2 timer av seg. Men du er jo så smart, så bruker du ikke politiet der. Jeg har stilt meg selv det samme spørsmålet siden jeg tok min første skritt inn der. Genialitet med for berøringsangst. Trykk uncommode, commode mode. Commode, commode mode? Mode. Så commode, så commode mode, så uncommode, commode mode. Disse her er bakmennene til en svær internasjonal mafia. Det var et sammentreff at de kom til Lille Fresta. Det du ser nå er resultatet av 2 års tidlig arbeid. Hva skjedde? Helt ute. Alle ut! Nå! Vi skal aldri jobbe igjen! Faen, barnehage! Politi! Ned på Hei!
2 års arbeid, Magnus. Så langt ned i vasken så det går an. Du hadde ingenting der å gjøre. Jeg skal bruke vanntett fjernkontroll og melke av støten inn. Jeg trodde at jeg kunne ha det her så lenge du var på sidelinjen. Men det her, det går ikke. Men det kunne fungert. Det var snakk om små marginer, altså. Jeg tror at jeg ble nødt til å suspendere deg. Helt til spesialenheten har sett litt nærmere på dette her. Det kan jo ta litt tid. Du kjenner jo rutinene. Trofé-veggen din. Ja, selvfølgelig. Ikke noe problem. Hei, taximann. Kunne du gassa på litt, eller? Hva driver du med? Så du det? Hva da? En hund. En hund? Ja, farlig det. Wow! Gi meg 10 minutter. Emma? Emma? Selvfølgelig. Gud, det er jo overalt. Hæ? 10 minutter. 10 minutter. En selfie. En selfie. Jeg har ikke selfies med creeps. Bare en selfie. Bare en selfie. Bare et bilde. Et bilde! Kunne jeg fått en selfie? Kjør på. Bare Torden. Emma? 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 Hei. Du? Emma? Hallo? Emma? Slutt å kødde! Det er en her som gjerne ville prate med deg. Okay. Ja. Robert Danielsen, skuespilleren? Ja. Jeg har sendt ut etterlysning på nå, men dette kan eksplodere.
Så få opp sperringen her. Ingen går ut eller inn uten at jeg får beskjed om det, okay? Good morning, detective. Name's Gerald Montag. I'm with Adaxa Industries. Sir. We're doing a geological survey. Sir, I'm sorry. You're going to have to move back. This is a crime scene. Oh, sure, yeah. Of course. Excuse me. I heard there was an incident here last night and that you're still looking for a missing person, a suspect or someone. So my guys are doing some geological testing in the area and I'm just concerned that we need to be worried or whether we need to be worried about something. Nothing to worry about, sir. Granny always solves her cases quickly. That's good to hear. Nice to meet you. Yeah, the lady detective is going to be a problem. Can't have her snooping around the woods. Let's get her out of here. I understand. Yes, sir. I'm on it. Hi. Hey. Jeg er Dragseth, heter jeg. Jeg er spesialetterforsker i sentralenheten. Fra hovedstaden? Fra hovedstaden, vet du. Du, jeg driver med noe som heter kompetanseutvikling, og skulle gjerne hatt en liste over uløste saker. Det er faktisk sant. Ja, du tenker på Åsheim-saken? Ja, vi har full kontroll her oppe, og vi har vår beste etterforsker på saken. Ja, du mener hun som lot folkene i Brygghallen bare stikke av? Ja. Nei, men det var jo ikke hennes feil, heller. Nei. Eller kanskje jeg som misforstår det, men jeg bare trodde det var hun som ledet etterforskningen. Ja, hun ledet operasjonen. Arthur, jeg skal bare stoppe det der. Det er akkurat det her som skjer når du hele tiden skal toppe laget med de beste spillerne. Du må la benkesliterne få slippe til. Dette jobber vi med hele tiden i sentralenheten. Det er å la dem få lov til å få en sjanse til å bevise hva de er gode for og hva de kan. Det er godt mulig at det ikke er sånn det pleier å gjøre det her, i lille Fresta. Men det blir det nok en endring på nå, når jeg skal ta over styringen. De benkesliterne, de skal med, og jeg har to kandidater i tankene. Magnus og Dan. Nei, ikke faen. Ikke i helvete! Det er den avgjørelsen vi har tatt, og sånn blir det da. Jeg beklager! Ja. Velkommen tilbake, Magnus. Det har seg sånn at mine sjefer og jeg gjerne vil gi deg en ny sjanse. Og deg, Dan. Jeg vil helst slippe. Det kan være godt for dere å kjenne på en ekte sak. Altså, det Arthur her prøver å si, det er det at nå skal vi begynne å se fremover. Og holde alle muligheter åpne, for for alt vi vet så kan dette dreie seg om en lei overdose eller et naturlig dødsfall. Ikke sant? Og ikke minst, la de to tenke de unike hjernene deres. Takk. Se her, ja. Idiot 1 og 2 ut på tur igjen. Om ikke noe har tatt. Unnskyld meg. Det blir noe annet enn trafikkpolititjeneste. Hjelpeløse tullinger. Jeg visste ikke om du ville ha melk eller sukker i kaffen. Oi, lille frøken Oppesen! Dette blir for mye for meg. Skal vi to liksom løse en sak? Jeg har ikke de evnene, og det eneste jeg vet om deg er at du er en særing med matte. Hva faen gjorde du det for? Jeg erstattet din depresjon med en ganske sterk form for irritasjon. Det er to følelser som ikke snakker så godt sammen. De vil ikke bo i samme leilighet, kan du si. Du er en idiot. Vi begge det. Hva mener du? Sett utenifra så er vi de svakeste kortene på denne stasjonen. Og vi blir satt til å løse en stor sak. Dette kan bli gøy. Hæ? Noen har bestilt idioti. Ok, nå kommer jeg til å oppføre meg litt rart. Ikke bry deg med det. Hei! Jeg er politietterforsker Magnus Underdal. Og dette her er min partner, etterforsker Dan. Haraldsen, han er også politietterforsker. Har du lyst til å introdusere deg selv, Dan?
Jo, føler dere at den intervjusjonen var god nok av den? Ok, fint. Vi skal etterforske et dødsfall. Har dere lyst til å være med? Kommer dere til å finne Robert? Ikke hvis vi ikke vil. Men hvis vi vil, så kommer vi til å gjøre et villet forsøk. Følg meg, alle sammen! Hva er det du driver med? Jeg mistenker at vi har fått denne saken på det vi ikke vil klare å løse. For det vi blir sett på som idioter, da må vi finne ut om det er sant. Overdreven innfrielse av forventning. Vi må spille idioter. Nå kan vi gå inn. Kom igjen! Ah, en mordscene uten lik er som et parentes uten tilleggsinformasjon. Film hele rommet. Hva i helvete gjør disse menneskene her? Jeg jobber best med publikum. Hvis du sitter deg ned i den stolen der... Hvis du var et lik nå, hva ville du tenkt på da? Mm. Bli med meg på denne reisen. Hvis du var et lik, hva ville du tenkt på? Jeg ville vært lettet. Ikke bli personlig. Hva driver du med? Jeg innhenter delikat DNA for et område som du er i ferd med å kontaminere. Kontaminasjon er kun et spor forkledd som et ikke-spor. Det skjerper oss alle. Hey, officer, I'm Gerald Montag. Yeah, you have an American face and a hair that looks like a friend of mine. Well, thanks, I guess. I was talking to your colleagues about helping out with the search. Your country made Google, so that should only serve you right. Excuse me? My name is Dan. This is a dialogue, not a trialogue. I mitt liv som politietterforsker har jeg aldri sett en enklere sak enn dette jenten døde av helt naturlige årsaker. Robert Danielsen er en populær mann, han har sikkert gått videre på neste film. Så hvis dere ser han, skal dere si at en av damene hans er død. Noen ganger skjer det i livet. Kjærester. Ja! Tusen takk for oppmerksomheten. Dere har vært flinke. Selv ikke jeg trodde at det kunne gå så dårlig. Tja, jeg så ikke noe mistenksomt der oppe. Jeg ser på dette som et umistenkelig naturlig dødsfall. Litt som han Geir sa. Og du, Dan? Jeg vet ikke. Nå har du tillagt skam til en allerede godt innbakt depresjon. Det er godt gjort. Skam, det er sunt. Det har en forryngende effekt. Så hva var teorien denne gangen, Magnus? Var hotellet mordere? Du er ikke så langt fra sannheten der. Jeg vil si at åstedet var selve drapsvåpenet, og hennes tilstedeværelse en utløsende årsak. Dere har gjort en helt formidabel jobb. Så bare fortsett med det. Hørte du det, Dan? Godt jobbet. Du får den i helvete. Kom. Vi får fortsette saken selv om vi har ødelagt den. Ja. Nå har vi skapt en fremdriftsmessig limbo, en stillstand i etterforskningen. Denne saken har mange implikasjoner. Faktorflerfoldighet er en kaosisk masse. Den må stå på sprått, for så gjennomstå. Vi må finne ut hvorfor dette er en sak for idioter. Det gir ingen mening. Har du noen gang hørt om påtvungen déjà vu? Hvem ga deg lov til å drikke melk? Unnskyld for at jeg feilet sist. Jeg lover at det aldri skal skje. Shhh, ikke snakke underutviklet høringssnakk. Okay. Det vi har dokumentert er at skuespiller Robert Danielsen forsvinner fra Åsheim Hotel. På en nettside kan vi klikke oss inn og se at en fangirl har filmet de to kysse i gangen. Dette er da Emma Nes. Samme kveld ser det masse torden utenfor Åsheim Hotel. Vi har svarte biler som kjører i konvoi forbi Robert Danielsen. Dette filmer han selv og legger ut på Instagram. Fint! Hei, jeg heter Nikolai. Jeg jobber av og til med Magnus. Nei, det gjør du ikke. Dan? Ja, da kjenner dere hverandre. Vi skal skape en eksakt kopi av det som skjedde den kvelden Emma Nes døde. Scan!
fantastisk. Fjernstyrt åsted, perfekt for etterforskning på farten. Minus gigantfjes, selvfølgelig. Se på det, ja. Ja. Vi skal ikke bruke dette. Men vi skal gjenskape eksakt det som skjedde den kvelden Robert Danielsen forsvant og Emma Nes døde. Når en sak er så intrikat som dette, så vil et déjà vu føre oss videre. Det har en ganske høy treffprosent. Hvor mange prosent? Vi snakker 3 sterke prosent. Og jeg trenger et team. Ja! Jeg hater deg på så mange nivåer. Dan, du er fin som Emma. Jeg trenger en som kan spille hund. Det gjør jeg. En som kan kjøre en stor svart bil. Det gjør jeg. En som kan lage torden. Det gjør jeg. En som kan spille Robert. Det gjør jeg. Det gjør jeg. Oh. Så. Min kone døde for et halvt år siden. Jeg har ikke et liv som har vært å leve i det hele tatt. Jeg vil egentlig bare vekk fra alt, og så sitter jeg altså her utkledd som en 20 år gammel jente. Det er veldig fint, men kan du gjenta det på Bergens dialekt? Emma Nes var på Åsane i Bergen. Min kone døde for halv. Min kone døde. Min kone døde. Min kone døde. Min kone døde. Nå kan du kjøre forbi. Nei, jeg kan ikke fokusere. Nå er det manus. Nå skal du holde deg til manus, ok? Wow! Ha! Hei, taximann. Kan du skru opp farten her litt? Gass litt på. Åh! Så du det? Hva driver du med? En hund. Hva? Wow, en hund. Det er skummelt, det. Robert, ikke legg ut det der, er du grei. Hva? Jeg vil ikke havne på toffeveggen din. Nei, selvfølgelig ikke. Skal vi ta noe i andre etasje, da? Jeg vil hjem. Hei, hei. Hei. Vi skal gjerne ha et rom, vi. Nummer 18 er den ledig. 18? Ja, det er det nå. Men jeg er nødt til å informere dere om at nylig så var det et dødsfall. Nei. Det er for mye informasjon. Vi har det fint i. Ja, hvilket navn skal jeg sette rommet på? Robert Danielsen. Dette er det flaueste øyeblikket i mitt liv. Bergens dialekt. Dette er det flaueste øyeblikket i mitt liv. Rom 18, vær så god. Takk skal du ha. Tusen takk. Vær så snill, ikke kyss meg. Bergens dialekt. Vær så snill. Bla, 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 bla. Bla, bla, bla. Har du lyst på selfie? Så jeg på å stå her litt. Hva er det som har skjedd? Hvor har du vært? Du er ikke Robert. Bitch. Kjør, Tom. Snart, eller? Ja, ja. Det var det jeg hadde materialet. Topp. Kjempefint. Da tar jeg en taxi hjem. Det ser jeg virkelig frem til. Og så håper jeg, for Guds skyld, at vi to aldri møtes igjen. Du kan stoppe med det nå. Thank you.
Bruker du også sminke? Du skal ikke være her.